klart. Altså, jeg sier at det er klart ytre motivasjon. Så det er jo sånn lønn, bonus, premiering, ikke minst status. Det er viktig, ikke sant? Men de har ingen verdi over tid i gruppen hvis de ikke fører til veksten av indre. Og det er faktisk sånn at rettferdig fordeling av ytre stimulering er langt viktigere enn volum, når volumet er i samsvar med opplevd prestasjon. Altså, de beste bestemmerne, altså som er lederne, det er dem som selv er utførere. Eller har vel det. Sånn? Jeg sier det. For da vil de da ha lettere for å ha passningsforbindelser utover. Jeg vil fornærme noen nå, men jeg er ingen kenningstilhenger, altså. Husk på det at for enten det er fotballlag eller hopplag, sant, eller hva det er for noe, så endrer nå situasjonen seg, vet du. For hoppere gjør det veldig fort enkelte gang, sant, ja. Nå situasjonen endrer seg. Og da sier jeg at du kan måle dyktigheten i grupp om hvor raskt det er å oppfatte at nå situasjonen har skiftet, og hvor raskt du klarer å gjøre noe med det. Altså, vi trener på endringer, og når vi trener på endringer, så har vi mye lettere for å bli en del av endringene. Jeg sier til alle at du kan godt motsette endringer, ikke sant? Greit. Ja. Men da blir du nissen på Lasse. Ja. Og ikke nissen som er med å fortsatt styre Lasse. Nå med det. I det her legger det også et budskap. Du kan altså skremme noen til å bli god. Det er mange som tror det, vet du. I vår politiske verden så er det noen som tror at det går an å skremme noen til å bli snill og... Ja. Skal ikke nevne han, nei. Det går ikke. Det blir bare vær og vær. Ja. Jeg sier at dess mer usikker en leder er, dess lenger har den tendens til å være fra prosessen. Slenge seg inn, vet du. Det blir sånne Jesus-ledere. Ja. Alle vet hvem de er. Men ingen har sett dem, vet du. Den sier også at all framgang, det er læring av ferdigheter. Ja. For å si det på trøndersk, at du kan ikke bli bedre, vet du. Hvis du ikke har vært det bedre. Nei. Nei, du må ha skjedd noe med det. Ja, men liksom de tror at det kommer rækene på en fjør det gjør ut, ikke sant? Du må gjøre noe med det. Ja. Det litterære. Ikke sant? Vi hentet fra en gammel kineser, antagelig Konfutse. Hvis det var han som sa det, altså for 2450 år cirka, sier han. Det er lenge siden det. At den viktigste forutsetning for å lykkes og ha suksess nå, det er å inndele under andre suksess. Derfor må du ha ritualer som gjør at du setter pris på dem som kan heve kollektivets prestasjon. Liksom.